Du kjører bil, eller? Nei, pils. Jeg venter litt. Ja. Men det høres veldig positivt ut, det. Ja. Jeg bare har jobbet så jævlig at jeg tror ikke liksom en sånn øl nå. Jeg kommer rett fra mastering. Jeg sitter jo masteret siden 10. Oi, helvete. Så, nei, vi gjorde for den tvinnen. Men hva det for noe? Det den tv-serien med Hivju. Hivju spiller jo tvillinger og det greiene der, ja. Sant. Ja. Du gjør den, da. Det fett. Ja. Så den, det har jo vært ferdig siden 1. juli, men soundtracket ble jo da ferdig. Ja, ja, ja. Klokka 4 i dag, eller 4:30, eller hva det var. Så det veldig... Jeg fornøyd, da? Ja. Det var deilig å... Men, altså, nå det wrapped, liksom, så nå det... Ja, bare høre masteren, og så dobbeltsjekke den i morgen, og så si go eller ikke go. Hvor mye forskjell er det ikke-mastera og mastera? Det forskjell for meg som så på en måte inne i det. Ja. For deg det sikkert ikke kanskje noen forskjell, men det jo, altså, forskjell det jo, fordi du, det jo... Det jo på en måte mer dybde, breiere, større frekvensområde. Det ja. Litt mer topp, litt liksom, litt mer sånn... Litt mer 3D på en måte. Jeg opptatt av lyd, ja, altså. Ja, det skjønner, det skjønner jeg, men hvis man ikke vet hvordan det låt før, ja, sånn, ja. Så det ikke så lett å kanskje tenke at... men det hjelper mye, altså. Ja. Og så det jo ikke minst... sammensetningen av altså låtene og sånn hadde jeg bestemt på forhånd sånn, men likevel sånn avstand og hvis den låta høy, så kan den være lav fordi da får den en funksjon sånn at den blir sånn igjen altså sånne ting, alt det hadde jeg jo klekket ut på forhånd men så får man jo litt ekstra. Men med popmusikken så er det jo gjerne, da får jevne ut nivåene igjen, så at alt skal bli jævlig loud da. Ja, ja. Men altså fordi det er alltid litt lurt på. Sånn, ja. Og hvor mye liksom, hvor mye, for det så jævlig mye dynamikk i filmmusikk, ja. Altså er det, hvor mye liksom masteres det egentlig? Jeg skjønner at det er altså, noe, men... Nei, altså ikke sånn som, altså sammenlignet med popmusikk, så masteres det jo veldig lite. Ja. Men ikke sånn sånn ting som er lavt miksa fra meg... Blir da litt høyere, ikke sant? Sånn at et lite piano ikke ja. Liksom blir drukner i headsetet. Ja. Det jevnes ut. Ja. Men ikke på sånn på en måte. Da vil du ha headset på, eller? Ja, vi i gang. Ja, altså, jeg synes det var såpass gøy start at for se, vi kan jo sikkert ta med det her i klippen. Jeg pleier ikke å klippe noe særlig materiale. Nei. Så, det så vi bare preker til vi er drittlei. Ja. Eller du så sliten at du har lyst til å dra hjem. Så, og mikken kjenner du jo, den er bare å holde seg close og rett foran. Hvor er høyre og venstre? Jeg tror, der. Ja. Men må jeg ha på headset da? Jeg må ikke, altså. Er du litt sånn øresliten, eller? Det er digg å ikke ha det på. Hvis jeg har noe sånn... Hvis du har lyd, så må jeg ha det på. Hvis du har lydeksempler... Nei, det har jeg faktisk ikke, for det jo litt sånn trøblete med iTunes og podcast-formatet. Det liksom, det er ikke lov til å bruke musikk, da. Nei, jeg lurte teknisk. Faktisk på det, hvordan du løste det, fordi jeg har jo laget litt podcaster de siste årene nå. Ja. Ikke så mange, men noen. Ja. Og jeg holder på med en akkurat nå, men og det er jo en ny, det er litt sånn spennende tid, da. Ja, ja. Og så tone og sånn, finne ut av ting. Og det er jo helt annerledes. Jeg tror det er liksom lov med 2%. Eller altså du har lov på en vignett og sånn, at det er så lite at du har ikke noe å si. Sånn ja så, du er hypp på noe å drikke eller? Bare, jeg er egentlig cool for det ja. Så bare si fra skal jeg bare sette, vil du ha en pils nå? Eller skal du, jeg kan vente. Ja. Jeg kjenner at Det er jo sliten, Martin. Altså, poenget er at siden noe gikk bra med en podcast tidlig, ja for en uke siden, ja. Så kunne jeg da hive meg rundt litt døgnet rundt for å få den Twin soundtracket ferdig. Ja. Fordi jeg kunne ikke prioritere det foran andre jobber. Ja, fordi jeg følte jeg ble på en måte feil. Så derfor har jeg kjørt litt sånn døgning i noen dager nå. Så jeg har sovet i natt, men det var første gang på en liten stund. Husker vi første gang vi møttes, det var i kantina ved NRK, så sa jeg sånn, faen, jeg har alltid liksom drømt om å kunne lage filmmusikk, det virker så jævlig fett. Mm. Kanskje ikke, altså sa du, det er jævlig mye jobb, jævlig ok betalt, og mindre. Liksom. Total, hvis man jobber så mye som jeg og noen andre gjør, så er det jo helt fint betalt, men det er klart, da må man jobbe mye for det da. Det er ikke mye tommeltvinning. Så det er ganske fulle dager og uker og måneder og år. Hva er det som tar mest tid? Er det den prøve og feilingen? Nei, det som tar mest tid er at det er
Det er vanskelig. Det er mange ting som tar tid. Det som vanskelig å treffe på stemninger, og hvis ting dårlig, altså hvis det lite tid til etterarbeid, sånt, så må man gjerne ha lagd masse ting på forhånd, og hvis de tingene da egentlig ikke stemmer så godt allikevel til det du, når du endelig får se filmen da, ja. Så kan det være ganske mye stress å få ting til å få ting på plass igjen, da, for det jo et eller annet måte, det jo egentlig først når du ser filmen, eller serien eller whatever, at du... Sammen andre? Nei, altså når du ser det selv, ja. Og når du først kan prøve å feile litt med din egen musikk, det jo da du ser hva som funker og ikke funker. Ja. Så man kan jo snakke om ting og diskutere ting på forhånd, men det egentlig ikke så mye å si før du får det på filmen da. Ja, det jo først da du ser, og da ser man at dette for lavt eller høyt, eller for mye eller for lite, eller altså, alle disse tingene. Mm. Men er det det du lager, er det stort sett sånn stemningsbærende, er det det du får bestillinger på av norske regissører, litt sånn stemningsbærende musikk? Jeg får egentlig ikke bestillinger, så det jo ganske digg. Hvordan funker det der egentlig? Nei, altså det... Jeg har ikke fått noen sånne bestillinger. Det mer sånn, vil du lage musikken til denne serien? Ja. Og så er det da enten jeg eller de eller sammen, at vi gjør det sammen, finner ut av hvilken retning og sånn, musikalsk retning det skal være på det da. Ja. Men jeg må bare si at jeg helt sinnssykt heldig som ikke får disse litt sånn superbestillingene, sånn vi skal ha den type, ja. Type musikk. Er det ikke sånn, hva heter det, supercut, at du får allerede noe med filmmusikk på, så at du bare må duplikere opp det? Ja, det holder sikkert veldig mange på, men det gjør ikke jeg. Sier du bare nei da, eller? Nei, jeg får ikke de, det er heldig. Jeg får ikke disse, disse jobbene dukker aldri opp hos meg. Så deilig da. Og det, ja, det er det. Og sånn er det, kan du ikke bare si sånn der, ringer regissøren deg, eller altså, hvem er produsenten? Ja, produsenten eller regissøren ringer, spørs jo, ja. Ja. Nå har jeg jobbet veldig mye for NRK, så der er du litt sånn, ikke det at det noe som helst tematikk i det, det kan jo gå år mellom hver gang de ringer og sånn, det ikke det, men der har jeg på en måte en lang, litt lang fartstid da. Så jeg har jo holdt på der siden 1990. I 8 eller hva det er. Så der er jeg liksom litt inne med de forskjellige folka, og da at det er deilig å komme tilbake dit, fordi der kjenner jeg mye folk, og ikke minst sånn lydetterarbeid, eller lyd, altså hva heter det for noe, etterarbeidsdelen, da, som er en kjempestor del, ikke sant? Hvordan man leverer materialet, hva man gjør med det, hvordan det skal mixes, altså alle disse tekniske tingene. Mm. Det er deilig å gjøre et sted som man har gjort det mange ganger før. Mm. Men nei, det starter jo med at de som vil ha meg til å gjøre jobben ringer, og så begynner vi der. Og det synes jeg jo veldig ofte er fantastisk gøy, så jeg prøver å si ja. Jeg husker du sa på en sånn der, et intervju at du, med Mammon og sånn, så kom du inn liksom helt i starten. Mm. Jeg vet ikke om det er sånn typisk, ja. Igjen, jeg har faktisk vært litt heldig på det også. At jeg har kommet inn veldig tidlig. Mammon var utrolig tidlig. Det var helt fantastisk tidlig. Ja. Så det var jo litt morsomt, for da gikk jeg egentlig bare litt rundt i gangen på NRK, for jeg jobbet med et eller annet, jeg husker ikke hva det var. Mm. Og så kommer da produsenten til Mammon, bortover gangen med noen DVD-er under armen. Og han kjente jeg da fra Himmelblå, som jeg hadde jobbet med kanskje 5 år før, eller et eller annet sånt. Mm. Og så ser jeg de 3 DVD-ene, som jeg ikke husker helt hva noe, men det er sånn der type sånn 3 Days Before Condor, og det var litt sånn conspiracy-greier. Og jeg tenkte, jøss, hva er det her for noe? Du digger denne stilen. Ja, ja, nei, vi holder på med noe. Ja, det her er liksom 3 av mine favorittfilmer, det er jo helt rått. Hva er det her for noe, liksom? Og så viste det seg at det var Mammon, da. Og så sa jeg at... jeg husker ikke om han sa noe titel eller noe, men jeg sa bare, hvis det her er noen som dere trenger musikk på, så er det her min favorittsjanger. Så det er bare å ringe liksom, den stilen her da. Og så ringte han jo liksom noen måneder senere, så det var jo veldig kick da. Så fett da. Mm. Og så fikk du, da kan du liksom bruke, hvis du fikk noen signaler der, så kan du liksom bruke lang tid på, liksom, faen, nå skal jeg ha noe klart liksom, hvis de ringer her nå. Ja, jeg husker ikke helt hva som ble med den der, men jeg jobbet jo i, herregud, hva var det, 3,5 år med Mammon. Det var jo en helt vilt prosess. Og da så jeg har ikke tall på mange sånne type filmer og serier jeg så mye film. Gjorde du det? Hva så du? Nei, alle disse 70-tallsgreiene som Mammon er veldig inspirert av, da, sånn alle presidentens menn. Og så, ja, 3 Days Before Condor, masse av de der, The Conversation, ja, veldig mye sånn 70-talls
sånne type filmer, og så så jeg noen serier. Hva hette alle de seriene? Nå husker jeg ikke. House of Cards, kanskje? Nei, det var, nei, jeg lurer på om det her var før House of Cards. Det var faktisk nesten samtidig 2014, da. Det er så lenge siden. Ja, og 2014, da var det jo, gikk det jo på TV, så da hadde jeg jo allerede jobbet med det i 2-3 år. Ja. Stemmer, vi begynte jo i 11 eller 12 eller noe, det er jo sinnssykt lenge siden. Ja, faen. Lost var så vidt ferdig. Ja, det er lenge, det føles lenge siden. Men fortell litt om den der Twin-serien da. Det er jo jævlig spennende. Ja, det er en veldig kul ting. Det kommer om 13 dager. Altså det kommer 27. oktober. Ja. Det er, jeg tror drama er det eneste som jeg kan betegne det som. Det er det letteste. Ja. Fordi det er litt morsomt, litt trist, litt vakkert, litt skummelt, litt action, litt daily life, liksom rett frem. Mm. Så det er liksom litt av alt. Det er hivet ut har en Will Smith, er det ikke det? Liksom der, spiller to roller. Ja. Det er kanskje bare starten av serien, han knerter vel broren sin. Ja, det skjer i starten av serien. Så skal han leve da som sin egen bror i resten av serien, som er en ganske absurd greie, som både er både spennende og på en måte ikke teit så mye teit, men mer sånn at han oppfører seg teit da. Ja. Goofy greier liksom. Og mange situasjoner der man tenker på, shit, fy fader, så nå er han i klemma liksom. Hvordan, eller nå har han fucka opp, og hvordan skal han liksom klare å komme seg ut av det her på noen vettung måte? Nå er det liksom, alt er jo for sent. Det er bare en spiral nedover. Ikke serien, men altså, denne prosessen er liksom, karakteren er jo liksom bare, det kan jo bare ikke gå bra. Ja. Men det høres ut som mørkt humordrama det her, eller? Ja, jeg vil si det. Det er, Er det vanskeligere å lage til det? Altså, er det vanskelig å lage liksom, litt sånn plunkete? Eller jeg ser for meg at det er litt sånn plunkete. Det er noe som er litt sånn plunkete, og det, jeg kalte en av de titlene i dag, det var Kløning. Mm. Det er den eneste norske titelen på soundtracket mitt, det er Kløning, fordi han kløner. Så sinnssykt, og det skjønner jeg. Han er jo liksom, alt han gjør er på en måte ljug. Så det er lett å kløne. Ja. Nei, så det er liksom sånn, jeg ville at det skal være litt sånn goofy, men ikke teit. Liksom, det skal ikke være, det er på en måte seriøst, men så driter den seg ut. Så det, men så er det jo alt mulig annet. Det er jo masse spenning, og det er liksom, det er jo egentlig litt høyt og lavt, vil jeg si. Altså. Brukte du noen inspirasjon til denne? Altså, ja, masse. Det som jeg synes var veldig gøy med den her, det var at vi fant ut på et tidlig tidspunkt at vi ikke skulle ha liksom sånn strykeorkester og kalle det et sånn klassisk lydbilde, som jeg elsker. Jeg elsker det overalt i verden, men akkurat nå så skulle vi ikke ha det. Så det er mye mer et slags band-uttrykk. Så bass, trommesett, altså elbass, trommesett og vullitzer er liksom de tre hovedinstrumentene, som da er en del bare det. Og det er utrolig stilig, for det blir nesten en sånn vakuum. Eller du får litt sånn, det er litt sånn øre, veldig tørt, veldig tørt da, veldig sånn øreåpner, eller hva jeg skal si, du legger veldig merke til det, så det synes jeg er veldig gøy. Og det jeg pitchet inn, eller hva jeg skal si, som den ideen min, var at det er hvor vanligvis for eksempel et strykeorkester ville tatt over scenen, og at man kanskje går i et helikoptershot over en, liksom en, over Lofoten for eksempel, der bandene kommer inn. Så er det liksom, nesten litt sånn Beck, liksom veldig nett og tørt band, som jeg synes er dødskult. Og så ble det funket det, og alle likte det, så da er det sånn det er. Det er blitt mer og mer sånn perkusjons-soundtrack nå, er det ikke det? Jo, liksom, det er det også. Etter med sånn med Birdman, var ikke den der? Jo, det er jo bare slagverk, ja. Bare slagverk, det har jo vært en thrilling opplevelse for deg. Jeg så den veldig sent, men det var veldig gøy å se den. Ja. Veldig kult at det går an. Jeg har aldri liksom tenkt på å gjøre det selv, og det er veldig mange som tenker at liksom, siden jeg er trommer, så bruker jeg masse trommer, men det gjør jeg virkelig ikke. Nei. Det her er egentlig første gangen jeg bruker at jeg spiller trommesett selv i, på filmmusikk? På noe filmmusikk, tror jeg. Ja. Det kan godt hende jeg har vært innom det liksom her og der, men det her er liksom litt sånn drevet av, av det band-grenen. Ja. Så det er veldig gøy.
Fast så du den Whiplash-filmen? Faktisk ikke. Har du ikke sett Whiplash? Du har trommest ikke sett Whiplash. Men det litt det, jeg sliter veldig med å se musikkdokumentarer. Ja. Når jeg først ser dem, så ofte jeg liker dem. Men å ta det skrittet og... Nå ikke det en dokumentar, altså, men å ta det skrittet og faktisk velge det foran en, en annen fantastisk film jeg har lyst til å se, det gjør jeg veldig sjelden. Ja. Så noen ganger så dukker så kommer det liksom et eller annet på NRK som jeg synes fantastisk å følge liksom Elton John eller whatever liksom, en eller annen sånn dokumentar som går på TV, men jeg ville aldri finne den på Netflix og så satt den på selv, og det gjelder litt med sånn ting som handler om trommer og sånn, så jeg bare sånn, nei, jeg for tight, jeg liksom dette blir... Altså du først skal se film og TV, da skal du slappe av, da skal du ha et lang dag i uke i studio, så bare gå for popcorn da, eller? Ja, ikke popcorn-aktig, men... Lettere, eller? Men altså, jeg sånn, ser jo... Altså, i går og i forrige så jeg vel Dark Knight og Dark Knight Rises for 15. gang, liksom. Så det ikke det, liksom... Jeg ser jo masse filmer om og om igjen, og... Ja, holder på. Du, til alle Hans Zimmer-fans der ute nå, skal vi bare ta avgjøre det her. Hvilken soundtrack er beste fra Dark Knight og Dark Knight Rises? Batman 2 og 3. Da er jeg veldig på 2. Ja, det er jeg. Jeg ble veldig, jeg ble selvfølgelig ikke skuffet, men jeg var så hypet på når jeg kom på Dark Knight Rises, at det ble nedtur. Nå har jeg sett den filmen 100 ganger, og jeg elsker den. Ja. Men jeg, det var jo nedtur å gå ut av den kinosalen, for jeg var så... Det var nesten umulig oppfølger. Og det var jo litt sånn at han fikk lov, hvis han gjorde den, så fikk han lov til å gjøre en annen film også. Da fikk han lov til å gjøre Inception, tror jeg. Det er noen sånne dealer de har da, hvis du fullfører trilogien. Det er sånn Hollywood stories da. Men er, hvem vet om det er sant eller ikke, men det er jo... Det er det mest innbringende av de tre, da. Det er jo sånn det funker, liksom. Du kommer til en tredje, og så... Ja, han... Det her vet jo alle som følger med, men han endret jo filmmusikk med Dark Knight. Så det er jo helt rått. Det er jo før og etter den filmen. Ja. Den første Batman-filmen låter litt annerledes igjen. Ja, og det er jo, James Newton Howard i tillegg, er det ikke det? Og det er det jo på den også. På Dark Knight, ja. Men det er i hvert fall veldig tydelig Zimmer-retning på Dark Knight. Ja, det er så jævlig fett, for det er så hardt slående, og så er det så jævlig soft og emosjonelt. Jeg tror, hva var det? Det intervjuet jeg leste, at de delte opp arbeidet sitt, at Hans Zimmer tok actionpartiene, og James Newton Howard tok de emosjonelle partiene. Og James Newton Howard var så jævlig god på det greia. Jeg er fan av begge. Ja, absolutt, jeg elsker begge to. Og det er jo... Men jeg har ikke sett James Newton Howard live ennå. Han har jo litt kjørt noen live-konserter. I Oslo i fjor, eller forfjor, eller... Jeg vet ikke om det ble noe, jeg tror han avlyste. Åh, det ble avlyst, ja. Ja, jeg tror det. Ellers hadde jeg dratt. Ja. Nei, jeg var jo på Morricone her. Ja, det husker jeg du sa. Hvordan var det, da? Nei, det var helt vilt bra. Det var, altså det kan godt hende at noen deler av konserten kanskje ikke var så bra eller et eller annet sånt, men det var jo totalopplevelsen. Jeg satt på tredje rad. Fikk du bra lyd? Ja, kjempe. Det var tredje rad. Det var helt rått. Ja. Masse direkte lyd også, ikke sant? Men bare å være så nærme han og høre den musikken, og ja, spesielt selvfølgelig på sånne Cinema Paradiso og de store liksom hitsa, så var jeg helt, jeg var kake. Altså, det var en gelé-kopp. Så jeg, selvfølgelig gråt jeg, og selvfølgelig var det gåsehud, men det var bare mye, mye sykere enn det. Det var så langt forbi bare tårer og gåsehud. Så jeg har aldri, tror jeg nesten aldri, opplevd så mye følelser i kroppen noen ganger. Ja, det er helt det. Og du har jo vært, du har hatt noen konserter opp igjennom, for å si det sånn. Ja, men det her var mer sånn, altså, siden av Paradiso er den første, altså, jeg ble hukt på filmmusikk da. Da var jeg 12 år. 80-tallet? Ja. Da var jeg en kompis som jeg så den på kino, og det var egentlig helt rart at vi gikk og så den når vi var så unge. Men det gjorde vi, og skjønte sikkert bare 40% av den filmen. Men musikken satt jo og har jo merket meg for livet. Så det er mest sannsynlig den grunnen til at jeg driver med musikk og filmmusikk. Det er Hans Zimmer også. Sånn er det. Ja, det er fordi han sneik seg ut da han var liten. Han vokste opp som veldig sånn strikt kristen, eller i hvert fall veldig rigid, streng foreldre. Han ville ikke at han skulle få utlandsk kultur og sånn. Så han sneik seg ut og så sånne Sergio Leone-filmer da han var liten med Ennio-musikk. Og det var det som gjorde at han bare sånn, shit, dette her er det jeg skal drive med i livet. Kult, ja. Hans Kall da, og det er jo mye Ennio i musikken til Hans Zimmer også. Ja. Det er mye, altså store følelser, veldig mye hjerte og smerte. Første gang jeg var på Ennio, men jeg var på Hans Zimmer i Paris første gang, sånn skikkelig nydelig teatersal, helt sinnssykt lyd, bra seter og det tok jo bare et par minutter, så rant det jo over, og en kompis som hadde vært der dagen før,
Og han sa på, du kommer til å begynne å grine. Jeg bare sånn, jeg sa, jeg har ikke begynt å grine på konsert før, men det, så var det vel sånn, kom inn i gladiatoren og det greiene der. Da var det helt kjørt. Nei, det var veldig synd. Vi var i et bryllup som var et fantastisk bryllup, men det var den dagen han Simmer var i Norge. Så jeg har ikke sett den. Og nå er det jo, kommer han jo her, men det er jo uten han. Det er litt sånn underkommunisert, ja. Det der høstkonserten. Ja, det er litt ganske en sånn read, liten skrift også. Ja. Du må skjønne det. Ja, jeg vet ikke, jeg synes det var litt koko, men det er klart, jeg var på Public Enemy her nå, og det var jo da også ikke Public Enemy, det var jo Public Enemy Radio, som var liksom bare Chuck D. Så det var, jeg var litt sånn, wow, og så klarte jeg ikke få med det. Ja. Men det var jo Wu-Tang og De La Soul i tillegg, så det var absolutt verdt billetten, og jeg har sett Public før to ganger, så det var absolutt helt greit, men det var altså litt liten skrift. Det er kompis som har kommet med, sånn, skal vi stikke på Hans Zimmer i høst? Det er bare sånn, nå følger jeg ikke med, for nå kommer Hans Zimmer til Oslo, så har ikke jeg skjønt det. Men så står det sånn, World of Hans Zimmer. Jeg har snakket om det en gang i podcasten tidligere, jeg har ikke lyst til å ødelegge billettsalget til denne greia der. Men det er jo verdt, det må jo være lov å si at Hans Zimmer kommer ikke til å være der. Han har kuratert mixen liksom, men... Liksom, nei, altså det kan hende at jeg drar litt, jeg husker ikke helt datum nå, men det blir sikkert en fantastisk opplevelse å høre den musikken uansett. Ja. Men det er klart, det var jo tilstedeværelsen av Morricone. Ja, det satt jo, det var jo en helt enorm ting å stå så nærme han. Han sa jo ingenting, men han boka høflig og sånn etter hver. Han har jo holdt seg fast i gelendret sitt, og han er jo en gammel mann, liksom. Ja. Så det, men det var bare helt, helt vilt, rått. Jeg er veldig, veldig glad for at det passet. Jeg bodde i telt foran billettservice for å få de plassene der. Ja. Jeg husker jeg stod på Gardermoen akkurat da billettene ble lagt ut, og så funket ikke et eller annet mobilen eller whatever, så vi bare hukket opp en eller annen laptop på, liksom, på innsjekken og fikk kjøpt de billettene, og de kostet jo masse penger, for det var jo tredje rad. Ja. Så vi har bare, jeg skal ha de dyreste og beste du har. Så ja, det er bare penger å fly der, altså. Det er så fett at filmmusikk liksom er blitt rockekonserter nå. Det er for meg, og politikk også faktisk, det har skjedd så jævlig mye på konsertscenen da. Med liksom Jordan Peterson og Sam Harris og Hans Zimmer og James Newton Hart kan selge ut fulle arenaer. Ja, det er rått. Det er jo helt sjukt. Helt dit må jo du komme en gang på et eller annet tidspunkt. Jeg har ikke tenkt mye på det, men det som var en liten fun fact, det var jo at dette orkestret her, det her er det orkestret som Hans Zimmer spilte med, og det er Jaga-konsert i Praha. Nå så du det veldig dårlig her nå, men altså, det er Jaga sammen med det orkestret. Yes. Så det som var jævlig sykt, det var at jeg satt der på foran her, og så ser jeg, herregud, jeg kjenner jo faktisk igjen litt folk her. Oi. Og noe så teit som jeg kjente igjen basstromma. Den brune basstromma der. Yes. Jeg måtte ikke det er samme basstromma, det har ikke noe å si. Jeg tenkte, den basstromma her kjenner jeg igjen. Og så tilfeldigvis så bare hadde jeg jo det bildet der, det har jeg jo hatt et par år. Ja. Så det er jo samme bandet, så det var veldig kick, det var litt sånn opptur da. Men ja. det er jo kjempelegendarisk orkester, det er jo de som spiller på alle filmene på 90-tallet. Altså Praha Radio Orkester, eller hva det heter for noe. Som jeg spiller jo på... For Hans Zimmer også? Nei, på Morricone-konserten. Ja, riktig. De spiller jo på alt, David Lynch og altså, alle sånne 90-tallsfilmer, så er det det orkestret som spiller. Er det, ja. Så det, vi øvde jo i det studio som all den musikken her har spilt inn. Og da er det bildet av Nicole Kidman og Tom Cruise når de gjør Ice White Shot, da sitter de i det studio sammen med altså sjefen selv. og følge med, og de er produsenter på den filmen, så da var de i Praha med dette orkestret som vi da øvde med. Det var ganske kick. Helse. Så tror jeg det er sånn at de spiller på den siste filmen til Tarantino, Hateful Eight, og da tror jeg det er de som ble med da. Hateful Eight, ja, var det noe musikk? Ja, det var musikk der, ja. Ennio gjorde selvfølgelig musikken der, herregud. Selvfølgelig. Jeg tror det er det som er greia. Ja, de var jo skikkelig de ble jo jævlig uvenner i. Absolutt, ja. Quentin og Ennio, etter den der slavefilmen, den der Django, så ble klikket jo for Ennio, for han syntes det var så dårlig. Musikken hans ble misbrukt, bare for noe. Ja, det er tøft. Jeg synes det er kult at det er en liten beef der. Ja, og så fant vi sammen igjen. Så han fikk en respekten igjen. Dritrått.
Ja, det fett samarbeid. Jeg hadde jo, du kjenner du til han der Ginge Anvik? Ja, ja, ja. Det venner eller? Altså, ja, absolutt. Henger... Ja. Nei, vi henger ikke, men vi har vært på litt konserter. Og... Jeg spurte ja. Det, men det sånn norsk filmmusikkmiljø? Han var sånn, ja, ja. Nei, jeg bare hjemme, jeg bare gjør lang musikk og sånn. Så, altså. Absolutt, men det et miljø, selv om man ikke ser hverandre. Ja. Vi har en gruppe på Facebook som det masse action på. Fett. Og nå skal vi møtes nå i løpet der... I november nå, ja. Så ja. Skal vi møtes den gjengen som på en måte basically... Hvem er dere? Hvem nei, er gjengen, det jo liksom alle mulige, ikke sant? Det jo alle de mennesker man har hørt om som lager filmmusikk. Det en svær gruppe mennesker. Og så Koda og Gingo, og, altså, hva heter alle sammen? Det jo, alle der, liksom. Ja, hva heter Men det blir veldig hyggelig. Nå det mange, mange år siden jeg har vært på noe arrangement med den gjengen, da. Så det blir kjempehyggelig. Det blir slik julebord, det. Ja, det et julebord. Ja, det et julebord. Ja. Så det, veldig, julebord. Det blir veldig hyggelig. Vi fader, snakker man med alt annet enn filmmusikk på filmmusikk i julebord? Nei, altså, det blir nok... Nei, jeg tror man snakker om det meste, egentlig. Men det klart, jeg helt sikker på at man snakker om... Nerding og filmmusikk og tips og triks og alt mulig altså. Ja. Jeg har jo vært med å arrangere trommehjulebord i nå 10 år ja. Og det jo da 150 cirka trommesusser hvert eneste år. Og jeg har ikke snakket noe særlig trommer med noen. Men jeg tror andre har gjort det. Det liksom så fotballhjulebord også. Det blir kanskje snakk om liksom fotball de siste tre timene av kvelden. Ja, det må til, ja. Men det han der Ginge sa da, det var jo tilbake til, han sa jo, jeg spurte, ja, men faen hvis Hollywood ringer en dag, eller skulle by seg en eller annen mulighet til han. Nei, jeg skulle ikke over dit. Det kommer aldri til å skje, og jeg skulle hadde ingenting der borte å gjøre og sånn da. Men er det liksom noe du... Det egentlig sånn jeg også føler det. Ja, det ikke noe... Og det egentlig grunnen til det at jeg føler at det liksom et... så heavy liv bare å gjøre det her i Norge. Så hvis man skal være liksom i den konkurransen i Hollywood, jeg har kompiser der nå, som lever sånn der borte nå. Ja. Og han, i hvert fall han ene, han har jo ikke kone og barn og sånn, det tror jeg hjelper litt. Ja. Men å satse alt og flytte over det. Nå skal ikke jeg si, altså hvis Ginge får den telefonen, kan godt hende han endrer mening på det, men altså, eller meg selv. Men det føles ikke, det ikke noe jeg higer etter. Nei. Det vanskelig nok å prøve å leve et slags normalt liv som skal kombineres med familie, liksom. Sånn som det nå. Ja. Jeg tror liksom ikke jeg har lyst til å offre alt og dra over der. For det ikke bare å gjøre en film og dra hjem igjen og så sitte og kompe litt. Det er et liv, liksom. Som er, det er et sånn langt løp, da. Men det jo, altså, jobber man med en eller annen... regissør eller et eller annet, så er man på et prosjekt som da plutselig skjer der borte, så er det en helt annen historie. Men i alle fall den der å flytte over for å satse, det kommer jeg ikke til å gjøre. Men nå skal ikke jeg si at den telefonen noensinne kommer heller, så det, men det er i hvert fall den feelinga der, den, jeg har ikke lyst til å liksom, jeg higer ikke etter det da. Nei. Nei, vet du aldri da. Det er jo altså... Men han, nå husker jeg jo ikke hva han heter, han islendingen, som døde i fjor. Ja. Fantastisk komponist. Han levde jo på en måte i Berlin, men han jobbet jo i Hollywood. Ja. Så det er jo mulig, sånn som han gjorde. Jeg vet ikke, hun islandske damene som gjør... Ja, nå prøver jeg å komme på begge navnene. Husker jeg jo ingen av navnene. Hildur Gunnardottir heter hun, den nye islandske, og han het da... Jeg kommer ikke på det. Fy faen, altså det her... kom jo vanligvis på rams. Han tok jo Johan Johansson. Herregud, Johan Johansson. Ja, fantastisk inspirerende, og jeg ble dødsdeppa når han døde, selvfølgelig. Jeg kjente jo ikke til han i så veldig lang tid. Jeg tror ikke jeg nesten hadde hørt om han mer enn kanskje et år eller to, jeg. Ja. Men det, jeg ble skikkelig satt ut av det, for han levde litt en slags nordisk drøm, da. At man faktisk kan bo i da, Norden eller Berlin, som han gjorde, og faktisk jobbe med faktisk så kunstnerisk og kreativt som han holdt på, men gjøre det fra Europa, og så faktisk være en av de store i Hollywood. Det er utrolig inspirerende, da. Han slo igjennom, husker jeg, det var 2014, med den der The Theory of Everything, den filmen om Stephen Hawking, som er egentlig ganske sånn veldig vakker, fin, sånn indie-perle filmmusikk, litt sånn, hva skal vi si, Alexandre Desplat, veldig sånn type filmmusikk. Og så ble det bare bekmørt, altså derfra ut. Og jeg tror de offentliggjorde dødsårsaken, det var overdose av kokain. Ja, jeg skjønte at det var noe sånt. Ja, sånn borderline selvmord, det vet jeg faen jeg, men det er jo faen meg nesten, det er noe mørkt, det er mørkt med filmmusikken. Jeg vet ikke om han var en veldig mørk
fyr, jeg. Nei, jeg møtte ikke, han nei, absolutt ikke. Broren min, Lars, så møtte han, de hadde kontakt. Ja, gjør det. Jeg husker ikke helt om det var i Hollywood, eller om det var i Berlin, eller i Europa, men de hadde i hvert fall, de var snakket sammen. Ja. Jeg har aldri møtt han. Han gjorde Arrival. Ja. Det var en av de siste tingene han gjorde før han døde. Og så der, jo, det som der, hun der Hildur Gunnardottir, hun en sånn ung... Cellist. Er hun det, ja? Hun spiller, visst nok da, på alle filmene hans. Ja, for var, jeg har sett hun kreditert. Det var der det startet for henne, ikke jeg vet jeg, men jeg så det nå nettopp, for jeg sjekket opp, jeg har ikke fått sett Joker, men jeg kjøpte filmmusikken. Ja, ja, ja. Jeg har ikke fått hørt den heller, men jeg ser at... Da så jeg navnet henne, så at hun spiller på alle filmene han har lagd, cello. Mm. Altså det låter, jeg skal ikke si at det låter likt. Hun har sin egen greie. Men det er så Johan Johansson da. Jeg tenker bare, jeg er hypp på å gjøre sånn der islandsk spesial. For den islandske filmmusikken er skikkelig unik da. Jævlig kald, mørk. Det der Arrival-greiene er jo helt rått med det bondmaskin-greiene og sånn. Det er helt fantastisk. Ja, men hva var nei, det for noe? Nei, han lagde sånne kjempelange bond. Altså, hva blir det, 10-15 meter? Altså, som magnetbånd? Ja, eller? Ja, så båndspillebånd, ja. Som da gikk i loop, og så drev den, så er det det som på en måte er liksom den hovedlyden på de aliensene, tipper jeg da, nå er det litt lenge siden jeg har sett den nå, men de går da, liksom, han jobbet jo veldig, altså, live, veldig organisk, ja. Så det er utrolig inspirerende å se, liksom, i stedet for å sitte i Pro Tools eller whatever, og lage disse lydene, så sitter han faktisk med svære bånda, sånn, utrolig inspirerende. Ja, og det er vel, Hollywood er vel en av de få steder hvor man faktisk får spillerommet til å gjøre sånne ekstremt kreative ting, kanskje med visse filmprosjekter da, når du kommer opp på et visst nivå, men det er jo der, er når det først kommer penger på bordet, så får du jo helt enorme orkester og komboltre. Ja. Må jo sikkert kjenne de rette regissørene og sånn da. Men altså, Kon-Tiki var vel en dag i Abbey Road, mens, mens Star Wars var en måned. Så det er litt... Star Wars var? En måned i Abbey Road. Ja, og så ja. Det er litt forskjell på... ja, de får Kon-Tiki snart, tror jeg. Det var bra da. Ja, ja, absolutt. Det var han der... Svensken, Söderqvist. Söderqvist, ja. Svenskene har fått litt reis på det greiene de også der, Jeg synes låten Rette kom inn, heter den ikke det? Den er helt fantastisk, den filmmusikken der. Jeg liker jeg kjempegodt. Og så er det han ung gutten. Har du møtt han da? Han er Ludvig Göransson. Han er nei, jo helt sinnssyk. Nei, ikke, han er helt rå. Han er faen, han er yngre enn meg. Jeg tenker jeg, sånn, når filmkompisene begynner med yngre enn meg, da tenker jeg sånn, nå begynner de å komme. Skikkelig inspirerende, det er kjempegøy. Jeg er ikke fan av sånn action, eller hva det heter for noe sånn super... Marvel-greier? Jeg fikser ikke. Nei, ingen av... Vil du se Batman-filmer? Ja, Batman, takker jeg. Eller det takker de jeg. De Batman-filmerne, men ikke noe av de andre... Nei. Akkurat det takker jeg veldig mye. Men jeg prøvde å se litt på den... Black Panther, og på grunn av filmmusikken, men det orker jeg ikke helt, men jeg hører jo på filmmusikken, den er dritfett. Ja, den er fett. Å kjøre på med trommemaskiner sånn, med filmen, altså jeg synes det er noe som var rimelig hypet. Jeg har jo sett alt av Marvel, jeg er jo litt søkker på det, jeg setter tilbake, så jeg setter sånn, når jeg begynner å se Marvel-filmer, så er det sånn, jeg setter bare sånn der kvalitetstersk, bare sånn, det er bare, akkurat som jeg sitter på et fly og ser en sånn komedie, så er det bare sånn, nei, fuck it, nå alle filmer blir i Terningkast 4 nesten da. Nei, jeg skulle ønske jeg hadde det. Jeg klarer ikke. Det er bare enten så ser jeg det ikke, eller så prøver jeg å se det i et kvarter også. Hello, Martin, this is Marvel. Could you be interested? Det er den telefonsatt han her å høre. Ja, jeg vet ikke. Det er et eller annet med den... Jeg klarer ikke å henge med. Jeg klarer ikke å... Jeg ser den, og det er like godt å bare drite i det. Fordi det er popcorn da. Men det er liksom, det er så jævlig bra popcorn. Jeg er litt addiktig popcorn. Og så er jeg så flink med universene sine da. Og det er, jeg har ikke sett Endgame heller. Men den skal jeg vel sikkert se da. Du skal se Endgame, ja? Ja, men altså, sønnen min skal endelig få lov. Det blir hans første engelskspråklige film. Altså, så han må da jobbe og lese rulletekst. Nei, lese undertekst og stå på som pokkerne. Og gamle han da. Han er bare 10. Ja. Så det blir litt av en utfordring, men han har masse om å få sett den filmen da. Men ikke sant, vi har jo en yngre sønn, og han skal i alle fall ikke se den filmen, så det blir jo ikke, det er jo, vi har ikke fått sett den enda. Jeg har sikkert hatt den i alle fall en måned. Jeg har hatt den siden den kom, altså på iTunes. Ja. Jeg bestilte den sånn at den var klar. Ja, til gutta. Men han kan jo ikke se den, for han får jo aldri... Vi har ikke tid. Han er jo aldri alene hjemme. Eller sammen med bare meg, eller et eller annet. Ja, ja. Så vi får aldri sett den. Du har to gutter, eller? Ja. Og du er jo en søskenflokk med en bror og en søster. Er det noen flere?
Nei, det de det, to, ja. Som dere vet om, holdt på å si. Så alle dere tre driver musikk. Mm. Det jo, hva som i blodet her? Altså, Nei, vi vokste opp i et fantastisk miljø i Tønsberg. Når vi bodde der, da var det... Da var liksom Seimen og sånn, da var jo rockeband, det var liksom lokale, de store heltene lokalt da. Ja. Og så var det en generasjon over det igjen som er ja, mer sånn, de mest kjent for sånn å være kompet til Odd Børresen og liksom som den type gjeng der da. Men det her jo som våre musikalske onkler som tok oss under vingen når vi var liksom 10, 12, 11, altså et eller annet. Så ja. Når vi var veldig små. Så vi har spilt liksom med de proffe gutta siden vi var 12, kanskje 12-13 år da. Ja. På grunn av de, og da, det ga jo enormt mersmak. Så vi har bare vokst opp i sånn musikkmiljø. Mm. Altså at man sitter i band, eller er bandleder, og altså det er det vi har vokst opp med da. Du vokste opp med Harald Rosenløv Ege og... Nei, han generasjon over meg, så han har blitt kjent med i Oslo. Ja, ja ok. Ja. Ja. Men han jo Simon-generasjon da. Ja, ikke sant? Så han, jeg husker jo at han og Kim Jong var på verdens, eller altså Asiaturer og skrev tekster og sånn, det husker jeg, men da kjente jeg jo ikke han. Mm. Og så det du første begynner med var jo Jaga Jazzist. Mm. Jeg synes det er sånn der... Nei, det er ikke så mange som husker... Jeg tror ikke veldig mange unge mennesker vet hvem Ravi er nå, men... skal si 30 år oppover, alle vet hvem Ravi er derfra. Ja, absolutt. Og at han var med å starte opp Jaga Jazzist sammen med deg, det er jo... Ja, det er kult det. Det er da det vi har jo 25-års jubileum i år, og så vi har da fremført den slags gjennombrudsplata vår da, som kom i 2001 eller 2, jeg husker ikke. Ja. Living Hush, det gjorde vi nå live på Picnic i Parken med de originale medlemmene, så da var vi 5 ekstra på scenen. Ja. Og da var Ravi med, sånn. Så skal vi gjøre det nå på nytt på Parkteatret om en måned vel. For det var helt enormt moro. Så da det er liksom første gang vi har spilt med Ivar da, på, ja, hva blir det? 20 år nesten da. Ja. Så, men hva instrumenter er han spiller da? Han startet på trompet i Jaga, ja. Men så slutta keyboardisten, og da tok han over keyboard, Hammond Orgler og Fender Rhodes. Ja, sånn multi-instrumentalist. Ja, han er veldig multi, på egentlig ganske mange områder, vil jeg si. Mm. Mm. Så bare kjørte han rett opp på folk og røvere litt av sommer der, altså. Ja. Kjørte solo på her. Han har gjort mye opp igjennom, men det er veldig kult å fortsatt liksom ha kontakt. Og nå da, helt sinnssykt moro å møtes igjen av det gamle bandet. Det er jo de som hadde... Altså, det var jo noen av gutta som ikke vært med på 14 år, så var det jo Ivar som ikke har vært med på 19 år. Det er jo liksom noen år siden. Da finner du tilbake. Ja, det var ganske kult å finne sammen igjen. Eller, altså, ja, det var jo mye samme humor, og det var jo utrolig gøy. Altså. Ja. Mm. Men det er sånn, når du har holdt på med bandene et par år, og du har gjort så jævlig mye, det er liksom sånn der, å summere opp, men føler du noe som filmmusikken, er det liksom, er du voksen nå, er det dagtidjobben, liksom, har du kommet dit at dette? Ja, altså, det er greit, selv om det er en jobb, så absolutt er en jobb, men jeg er liksom ikke sånn, jeg har veldig mye sånn følelser og ekte følelser for filmmusikk, eller hva jeg skal si. Ja. Så det er ikke sånn at jeg går på jobb for å gå på jobb. Det er liksom det her, jeg kunne like godt vært band. Ja, okay, eller, ja. Altså, ja, jeg skjønner. Ja, det er liksom, det er like viktig for meg som å spille i band. Ja, ja. Så det er en veldig, det synes jeg er en veldig deilig følelse å ha. Mm. At jeg liksom, jeg orker ikke gjøre det hele året, og jeg er jo har jo gjort en del produksjoner av band og ja, artister og sånn, og det synes jeg er utrolig deilig da, å gjøre noe helt annet og liksom være borte fra filmmusikken noen måneder, og så komme tilbake til det, synes jeg er utrolig bra, og selv om det er litt luksus, samtidig så er det noe jeg virkelig trenger, kjenner jeg. Ja. For å sitte med deadliner og sånn, som egentlig kanskje skal være 4-5 dager i uka, så blir det 7 dager i uka, måned etter måned etter måned etter måned, det blir man ganske koko av, uansett hvor fett jobben er. Ja. Og da er det digg å få en liten pause og så komme tilbake. Det er hvor mye nattarbeid, det du sa i sted da. Sånn der, ja, det har vært litt drøyt mye, men det er klart etter at vi fikk kids og sånn, så må det jo bli mindre av det, men nå begynner det å bli litt større igjen, så da har det vært sånn tøyere enn strikken litt lenger igjen. Og... Faen, konstant dårlig samvittighet på alle litt, arenaer liksom. Litt, det har jeg. Men, ja. Men det er også, det er... Det er lagt
Det ganske korte deadliner. Det mye korte deadliner ute og går. Så hvis man skal liksom få det her til, så må man liksom gønne på en periode, og så får man heller liksom jobbe mindre i andre perioder. Nå skal ikke jeg si at jeg veldig god på det, men det i hvert fall mulig. Det sånn at jo mer du nærmer deg deadline, jo mer effektiv blir du liksom? Da blir du sånn eksamenssyndrom? Nei, jeg egentlig ganske sånn, jeg egentlig ganske flink til å komme på jobb tidlig og jobbe hele dagen og gå hjem, eller altså, ikke sitte og drikke kaffe og tvinne tomler, det gjør jeg veldig lite. Ja. Så jeg faktisk ganske god sånn på å kalle det en slags kontorjobb. Ja. Så det blir mer at jeg kommer i mål uansett, så da går det jo utover søvn og liksom andre ting, ja, ja. Familiære ting og bursdager og liksom sånne ting, det går det absolutt utover. Ja. Men jeg kommer i mål. Så jeg får det til på godt og vondt, for det jo liksom ikke alltid man egentlig kanskje burde få til alt mulig, for det jo kanskje ikke så veldig belærende for bransjen, at vi alltid dør for litt dårlig planlegging, eller alt for korte deadliner, og alt for liksom små budsjetter, eller whatever da, så er det kanskje litt dumt at vi alltid klarer det, men jeg vet ikke, det noen stolthet, jeg ville absolutt ikke gått til noen sagt at jeg fikk det ikke til, det kommer jeg aldri til å skje. Og deadline, det sånn alt skal leveres inn samtidig? Eller? Ja, typ, eller sånn hvis det en eller annen avtale om at det altså, så og så mange låter eller whatever skal være ferdig til en tid, ja. Da kommer de fra meg den dagen, kanskje en dag før. Ja. Fordi sånn er jeg på en måte. Faen, altså bondsolid til å stole på. Ja, altså det... Aldri noe kødd. Jeg tror ryktet går fort. Ja. Hvis du begynner å ikke levere, da tror jeg egentlig du ute ganske kjapt. For da får du så jævlig mye ringvirkninger. Ja, da, for altså hvem, hvorfor skal man, eller sånn, hvis du plutselig kan gå til en gang, hvis du har jobbet med en eller annen, eller noen lenge, og du, et eller annet skjer, så er det noe annet. Men hvis du liksom driter ut, så tror jeg ikke det mange som gidder å ringe igjen. Men når du setter deg inn i studio, sånn, har du sånn der... Husker jeg hadde et par kompiser som var over på den Stargate-campen, den masterclassen til Stargate, sånn. Og da var sånn der Stargate viste frem templaten sin, da. Når de liksom gikk inn i, jeg vet ikke faen hva de jobber med, men sikkert Logic eller et eller annet sånt. Ja, jeg vet ikke, faktisk. Nei, ikke ærlig, men uansett, det var sånn, da hadde de en ganske sånn effektiv template, da, sånn at de kunne liksom sette i gang, komme i gang med prosjekter kjapt og sånt. Så det sånn der... filmmusikk, altså for de som ikke lager musikk eller som ikke får forklare det kjapt, altså det er, for å komme i gang med ting, så kan det være lurt å ha når du åpner et prosjekt, så kommer det et helt blankt ark, hvor du egentlig kan gjøre hva du vil. Du kan starte med å sette opp piano og trommer og begynne å kose deg derfra, eller samples. Men det kan være lurt liksom å sette opp kanskje sine favorittting av instrumenter igjen, så du kommer kjapt i gang med ting. Er det sånn du jobber? Eller? Nei, jeg jobber jo ikke sånn her i det hele tatt. Nei. Altså, tvert imot. Ikke sånn tvert imot. Det viktigste våpenet mitt, det er at jeg lager musikk hver dag. Altså, uansett hva slags prosjekt jeg jobber med, så lager jeg et eller annet, og hvis det passer til det prosjektet, så er jo det bra. Hvis det ikke passer til det prosjektet, så lager jeg ferdig låta uansett, og lager en helt ok mix. Så da kan jeg ta fram den låta et år senere, 5 år senere, 10 år senere. Og det er det jeg på en måte, det er sånn jeg overlever da. Ja. Så hvis jeg holder på med et megaprosjekt, som jeg nesten alltid gjør, og noen spør, vi trenger bare en liten ting, så kan jeg gi de, kan vi sitte og møtes, og så kan vi høre gjennom 10, 20, 30 låter, og så kan vi finne ut at låt nummer 17, den tror jeg blir bra hvis vi gjør sånn og sånn og sånn, og så fikser jeg det. Ja. Og det er liksom sånn jeg overlever. For hvis jeg skulle sitte og begynt med blankt ark, og i løpet av en dag eller to prøvde å finne på kruttet, da, det hadde jeg ikke klart. Da hadde jeg bare fått skrivesperre og ikke fått det noe. Så selv når du begynner på et helt nytt prosjekt, da, kjører du blankt ark i opplegget da, eller? Ja, altså jeg skriver jo så godt som bare ny musikk til alle tingene jeg lager til. Men jeg lager liksom... jeg gjennomfører det jeg liksom har startet på. Uansett om det bare liksom er en drone som jeg synes er kul, men så har jeg egentlig ikke tid til å drive med den dronen, for jeg skal egentlig prøve å lage noe helt annet, så gjør jeg det likevel, i stedet for å forkaste det. Fordi da
Den dronen, den kommer jeg til å få brukt. Hva drone for da? Nei, drone bare en lang tone, eller altså et eller annet som ligger og rumler i bakgrunnen, for eksempel. Da. Ah. Så man bruker jo enormt mye i dokumentarer og film og alt, selvfølgelig, men veldig mye sånn. Så så holde en kord inne på keyboardet? Ja, typ da, eller var det noe som bare lever og ligger i bakgrunnen og lager noe ulmende stemning, liksom. Mm. Altså, 50% av det man hører på film er jo sånne ting som bare ligger og, og grumser til bak der. Jeg tror det viktigste for meg er bare å... En idé som er kjempegod der og da gjennomfører jeg, og så 5 år senere så plutselig passer det perfekt i et eller annet, annet prosjekt, ja. Og da at det tok meg da 1 eller 20 timer har på en måte ikke noe å si da. Mm. Da, det her er låta, det er veldig enkelt for meg å gjøre sånn og sånn, og så er det ferdig. Så sånn har jeg gjort masse ting, og det er vel egentlig derfor jeg klarer å gjøre alt med litt sånn podcaster og småting for danseforestillinger, ja. Masse greier jeg har gjort for Brennpunkt på NRK, mindre dokumentargreier, fordi at, da, at jeg har en bank, og som sagt, veldig ofte så er det jo at jeg skriver ny musikk, men så kan det være at vi hører gjennom 5 ting, for eksempel, og så sier jeg at skal vi lage noe i denne retningen, skal vi bruke en av dem, og så skal jeg lage 4 andre ting, at man liksom har noe å snakke om, for at hvis det er bare sånn, vi trenger noe musikk, men vi vet ikke helt hva vi skal ha, ja. Så er det helt, det er jo helt krise for meg. Jeg har ikke tid til å sitte og lure på ting. Jeg må bare sette i gang og få gjort det. Ja, det så enten har jeg på en måte gjort, lagd låta for 2 år siden, ja. Eller så lagde jeg den i går, eller så lager jeg den nå fordi du sa akkurat de rette tingene til meg, sånn at jeg lager den nå. Ja. Men det er jo derfor jeg klarer å holde på. Nå er jævlig strukturert veldig, mapper da. Veldig sånn mappesystem. Ja. Utrolig... Jeg holder det varmt. Jeg kan liksom, hvis jeg støvsuger og vasker badet, så kan jeg gå og sitte og høre på hvis jeg er i et modus til et eller annet prosjekt, så kan jeg gå gjennom ting, så stopper jeg litt og så noterer, eller hiver noe i en annen mappe og sånn, så lager jeg sånne undermapper, sånn at jeg til slutt sitter igjen med masse musikk som kan brukes til for eksempel det prosjektet jeg jobber med. Ja, ja. Og så er det veldig, ja, det er veldig mye av det også, at det handler egentlig bare om å ikke begynne med blanke ark. Altså, fordi det er helt krise for meg, ja. Hvis jeg vet at om 2 dager så må jeg ha levert det og det og det, ja, og så har jeg ingenting. Da blir jeg helt dødsstresset av det. Og da får jeg sikkert ikke laget den tone, men på den måten her så får jeg laget masse musikk hele tiden, og da er det bare egentlig... så er det å lage musikk nesten 99% bare liksom kult. Bare sånn lave skuldre og... Ja. Og ja, da, TDT, liksom. Hovedtema til en eller annen film, det kommer ikke fordi jeg sitter og gnager på det. Det kom i går, eller det kommer om 5 dager, for det bare kommer når det kommer, og så da har jeg ikke de høye skuldrene. Som i hvert fall, det er jo, folk er forskjellige, men jeg klarer ikke å liksom sitte og trøkke og ikke få til å lage musikk. Det får jeg ikke til. Går du turer og sånn, eller? For liksom, sånn der som forfatter gjør, sånn for liksom bare... Nei, jeg gjør veldig lite sånt. Går veldig lite rekreasjon, altså. Veldig lite. Ikke noe trening, ikke noe sånn fysiske ting for å stimulere... Ikke yoga, eller? Det er mye ting jeg burde ha gjort her. Nei, jeg slenger ut her, det er bare sånne der ting man hører om. Nei, altså... For å si det på den måten, jeg sitter så mye at jeg må knekke meg liksom løs av stolen. Jeg sitter liksom i 14 timer uten å bevege meg og sånn. Å fy faen, det er sjukt hvordan man kan sitte. Ja, man kan ikke det. Sånn at når vi var i New York i januar, så måtte jeg faktisk ligge på hotellrommet i senga, fordi jeg klarte ikke å gå. Fordi da hadde jeg jobbet så mye med tvinngreiene. Shit. At... Og det er jo bare en sånn, hva skal jeg si, det er bare en slap in the face. Ja. Det er jo bare min egen skyld. Ja, ja, ja. Men så ille er det da. Så det er det motsatte av trening, vil jeg si. Å fy faen, ja, men du høres ut som en helt sinnssyk arbeidshest da. Ja, det er veldig mye. Men
det ikke vært dødskule ting, så hadde jeg sikkert ikke gjort det. Men det bare rett og slett veldig kule, inspirerende ting jeg jobber med. Det tror jeg alt fra gamere til folk som lager musikk på PC-en, sånn, om det popmusikk eller klubbmusikk. Altså, når du først kommer inn i den flytsonen, hvor du bare glemmer tid og sted, og glemmer å spise. Det verste sånn at du kan gå og faen meg sitte 7 timer uten å spise, nesten gå på dass. Altså, det jo helt fantastisk, men det sliter jo. Ja, det en kul, bra ting, men du merker det jo. Jeg merker det når jeg går. Altså, jeg merker når jeg reiser meg, at oi, dæven, nå har jeg sittet alt for lenge. Ja. Så den biten av det ikke bra, i det hele tatt. Hvis du skulle begynt med noe, for nå, du blir jo ikke noe yngre, så du må jo tenke at kanskje arbeidskapasiteten faller med alderen nå. Da. Nei, kanskje... jeg sykler masse, men man må sykle mer. Og, ja. Jeg er ikke noe sånn at jeg klarer ikke å inspirere meg til å trene, men jeg kan for eksempel sykle sykt mye mer enn det jeg vil. Ja, få en sånn der, hva heter det, sånn der sånn spinningsykkel foran synten. Så må jeg få meg en sånn heve- og senkebord. ja, det må det. Det er faktisk beinseriøst, det må jeg faktisk få meg. Men, folk skal stå og jobbe da, eller? Ja, både det, og ikke minst da, bare liksom ha litt fokus på at man ikke kan sitte sånn som jeg holder på da. Ja. Og et eller annet med, ja, bare hvis man bare hever litt, så får man jo en annen ståstilling plutselig, og så gjør man det på en annen måte. Men hvordan er det heltene gjør det da? Altså, gjør de på samme måte? Sitter i kontorstol og skriver medie? Og... Peiling, jeg vet. Jeg tror det er så veldig mange mennesker som jobber så sykt mye, men jeg vet jo ikke noe om det. Du ser jo ikke dokumentarer, så det er jo... Men hva andre... Vi må jo snakke litt om Inception og sånn da, og Interstellar og sånn. Vi er jo, for du er jo Hans Zimmer-fan, det er ikke bare Dark Knight-fan, ikke sant? Nei, jeg er veldig, altså jeg har jo vært, jeg ble jo som mange andre litt mer sånn Hans Zimmer-fans etter, ja det var kanskje Inception da. Ja, var det jeg, vet du? Ja. Fordi jeg er liksom sånn, jeg har aldri fått noe sånn så mye feelings for de filmene vi snakket om i sted, sånn Gladiator og sånn, det har liksom ikke vært noe for meg. Ok. Men, Det har liksom vært for liksom sånn glatt, eller hva jeg skal si, for meg da. Jeg er ganske sikker på at hvis jeg ser det nå på nytt, og hører det med nye, litt friskere og eldre og litt smartere ører, så kan det at jeg elsker det. Det er bare at jeg elsker det ikke da det kom. Så, men... Ja, Inception, skal vi ta, hva sier filmmusikkhodet ditt om Inception? Ja, Inception var kjempeinspirerende for meg. Det er masse, for eksempel i Mammon, så er det masse sånne der Inception-greier som jeg hadde i bakhodet. Og, det er jo ting, det er jo for eksempel sånn brassbruk som han har jo blitt veldig kjent for nå. Da. Ja. Det kom jo på en måte litt fra Bernard Herrmann, som jeg digget hele livet, og som vi bruker masse i Jaga også. Mm. Altså, trombone og tubaen i Jaga, de spiller jo sånn Bernard Herrmann. Altså sånn... Som er band fra... Sånn Cape Fear, for eksempel. Da. Ja. Og da... Zimmer, han har jo da 50 tromboner i stedet for 2. Så han har jo tatt det der ganske mye lenger, som er kjempekult og inspirerende. Så jeg digger han. Jeg synes det er bare kjempegøy at det skjer så mye nytt, og at for eksempel hvis man tar Joker-theme, liksom, som er bare den lange tonen og sånn, at det plutselig det er innenfor. Det er ganske sjokking når det kom, og nå plutselig er det liksom ikke vanlig, men jeg husker ikke det, Joker-film? Nei, Joker-film er på en måte bare den lange tonen. Åja, som pitcher oppover hele veien. Ja. Det pitcher, nei, Joker-film, Ja, i hvert fall om jeg så det et eller annet sted. Jeg har sikkert sett det på den behind the scenes eller et eller annet sånt. Nei, altså både Inception og den perioden der med Hans Zimmer, og ikke minst da Trent Reznor, i egentlig samme perioden, sånn 2010-ish, med Face Network-filmen og sånn. Da han fikk Oscar for den. Ja, fortjente den så inn i granskehaven. Det var ganske kult, og banebrytende, begge deler. Og jeg synes, eller jeg er ganske sikker på at det har endret ganske mye av
av filmmusikken, da. Sånn som vi hører på det I dag, og hvordan folk tenker om det. Ja, og mye det der man får inn I elektroniske, vel litt sånn der de to, og han der, som du også jævlig fan av, han der Cliff Martinez. Ja, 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 absolutt, ja. Gammel trommis I Red Hot. Ja, det veldig morsomt. Det dritkult. Nei, han liksom litt sånn startet kanskje det der heismusikk, yoga-CD-musikk-greiene da, ja. Som helt dødskult, ikke sant, med Gone Girl. Cliff Martinez? Ja, ja. Jeg kjenner ikke så godt. Men I hvert fall, men soundtracket til Gone Girl I hvert fall, ja. Det jo veldig sånn der hotellobby. Ja, det jo Trent Reznor kanskje. Det det? Ja, plutselig nå husker jeg jo ikke det helt, men I hvert fall det lydbildet, ja. Startet jo han Cliff Martinez ganske mye med. Og Traffic, tror jeg, han der, den der filmen som kom jo akkurat år 2000, der det Cliff Martinez. Ja. Og han var jo holdt på litt lengre, ja, ja, ja. Og det sånn, for det som hører på, som leter et litt elektronisk filmmusikk som bra å jobbe til, konsentrerer seg til og gjør til, som ikke gjør så mye ut av seg, så Cliff Martinez og Trent dritbra. Han kjøpte jo den... Er det ikke han som har det der franske instrumentet, det der... elektronisk instrument? Nei, det jo da... nå plutselig jeg helt gjerne til på hva det heter, men det jo da glass harmonica heter det. Glass harmonica? Ja, det funnet opp av Ben Franklin, som da liksom 200 år gammelt instrument, som en sånn glassgreie som går rundt og rundt og rundt, og så holder man da hendene på det, så spiller man på, liksom det jo som å spille på sånn. Yes. Det bare at det jo da et instrument som heter glass harmonica. Ja. Og det tror jeg han hadde. Og hvis det ikke akkurat den som heter, så det I hvert fall samme liksom, de ja, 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 ja. Lydene der, det de lydene han startet fra da. Altså de der pad, veldig sånn glassklare greiene, det kommer lyden. Fra han da. Fra det instrumentet. Da får du jobbe altså. Når du har, det liksom signaturlyd, det viktig I Hollywood da. Veldig drøyt instrument, det var, lå et for salg faktisk, som han der... Gustavo-fyren. Det var veldig mye navn vi måtte komme på her nå. Men for å si det sånn, halvparten her vet hvem vi snakker om. Halvparten har ikke snøring, men elsker det. han lagde vel filmen sikkert den Babel-filmen, tror jeg. Ja, men I hvert fall han hadde det. Ja, den filmen. Han hadde det instrumentet som han solgte på eBay, husker jeg. Ja. Det finnes ikke mange I verden av det der, altså. Det ganske drøyt. Der, jeg kom på en til som også sånn veldig elektronisk, som har vært jævlig populær, mye brukt I siste. Som ikke Cliff Martinez, ikke Hans Zimmer, men, og ikke han Tom Holkenborg. Kjenner du han? Ja, han er jo liksom, jobber jo opp med Hans Zimmer, eller han jo I det Hans Zimmer-systemet. Ja, han jo litt, ja, ikke sant? Ja. Det der sinnssyke produksjonsselskapet av Hans Zimmer. Han har jo sånn som over sånn 70-80 komponister der, in-house-komponister. Ja, jeg lurer på om jeg hørte 50, men kanskje det har blitt enda flere. Ja, også på Wikipedia-siden, det var jo helt da har det sikkert blitt flere, da, for det ligger jo nede I Venice. Han har jo det der Zimmer-studio sitt, med, som han spiller inn ting og... Alle de her som liksom, han Lauren Bolf jo en del av det systemet og han Ramin Djawadi som har gjort Westworld Game of Thrones ja det en helt sinnssyk liste der Rupert Gregson Williams ja. Ja, altså det så jævlig mye bra folk men det som det systemet der kanskje skal ha litt kritikk for at det, alle de gutta der elsker Hans Zimmer du hører at de elsker Hans Zimmer så det låter veldig Hans Zimmer da ja det jo veldig likt jeg kom på han her tror jeg du ikke han Clint Mansell ja han ja absolutt ja Requiem, han lagde som Requiem for Dream den sinnssyke dopfilmen som kom I år 2000 og han har også gjort The Wrestler jævlig bra film, sett det? Den har jeg ikke sett med Ricky Rourke jeg kjenner jo absolutt filmen, jeg tror jeg til og med har den men den har jeg ikke sett ja, det, altså, det seriøst, den bare å se alene og kose med helt ekstremt, du kommer til å elske filmmusikken der sånn elektronisk, sånn dvelende han har lagd masse fett nå kommer jo ikke jeg på alle de filmen jeg har sett. Man lagde den der ganske ræva filmen, den der med Russell Crowe. Den der Noah's Ark, eller hva det heter for noe? Ok, ja, den kjenner jeg ikke. Nei, alle har glemt det med en gang. det er så bra filmmusikk til ute, ass. Ja, det er det. Max Richter og noe ja, kjenner ikke andre. Jeg kjenner jo Tell, og han, det veldig mye... det en del Max Richter som blir brukt I sånne klippegreier som jeg har fått. Ikke at jeg trenger å følge det Men det har bare blitt brukt I klippen ja. Så jeg hørte litt der Hvem av de internasjonale gutter du har møtt da?
Altså, møtt fysisk? Ja, som altså, komponister vel, eller holder kontakt med? Eller? Det vel ingen, tror jeg. Altså, det, jeg nei, jeg har ikke noe sånn at jeg har møtt noen. Nei, det ikke noe nettverking der, altså. Nei, altså, det jo litt sånn, det synes jeg dødskult med Norge, da, at det, her er det ganske lett å møtes, og folk synes det kult, folk vil møtes. Det liksom ikke noe sånn... Jeg tror folk bare synes det hyggelig å ikke tenke på det som at man er... i konkurranse med hverandre, det bare fett å møtes. Ja, for det er man jo egentlig. Man er så sinnssykt, absolutt det. Det er jo virkelig, alle jobber jo, eller alle er jo på en måte ute etter de samme jobbene, så man er jo i konkurranse. Ja. Men det er en veldig, veldig kul og hyggelig tone, og egentlig er vi bare hjelper hverandre, det er egentlig en veldig fin tone. Det høres veldig bra ut da. Det er veldig kult. Ja. Og tips og råd, ikke minst på sånn, penger, og hvis noen, hvis det er noen kontrakt madness, og hvis noen føler at noen man jobber for liksom nesten lurer deg, så tipser man om det, og spør om råd, hva burde jeg gjøre, og er ikke det her litt drøyt, og det er veldig mye sånt da. Kontrakter, summer. Ja, kontrakter og summer, og ikke sånn at det er så voldsomt mye summer, for det er på en måte litt sånn usexy å snakke om, men liksom kontrakter og hvordan, hva man eier og sånt. Ja, litt sånn, hva man, altså rettigheter, ikke minst, masse rettighetssnakk da, hva man gir fra seg, og det er jo alle, det er ganske mye folk som prøver seg for tida, det er jo ganske, det er en bransje i endring, så man må være veldig på vakt da, hva man skriver under på, rett og slett. Ja, yes, fordi det er så mange nye filmaktører. Ja, for det er, jeg vet ikke, det blir jo, altså det er jo, de vil bare eie, altså de som skal betale vil bare eie mer, for å slippe å få en regning om 5 år eller 10 år og alle disse tingene, men den regningen om 5 eller 10 år, det er rett og slett det vi lever av. Det er jo liksom den royalty eller altså, selvfølgelig Tono, det blir en annen ting, men altså NCB, alle disse tingene her, og Gramo, det er jo det vi lever av på sikt. Så en ting er at man kan få et greit eller dårlig eller bra honorar, men det er jo Tonoen eller de andre tingene som man lever av da. Skulle filmen gå til Netflix, for eksempel senere, eller så videre, så er det så mer... Men for er det pusher liksom den nye bransjen på delen av bransjen, at det er mer buyouts da, eller altså at det får liksom kjøpe det ut, og så... Ja, det vil jeg si. Er det ikke da liksom tilsvarende at man kan kreve veldig mye mer penger hvis man går for en buyout-modell da? Men poenget til det er jo liksom, folk vil jo også ha jobbene, så jeg... Man må jo liksom prøve å holde igjen da. Jeg prøver så godt jeg kan å snakke med folk og prøve å liksom være en av de som holder igjen da. Prøve å liksom ikke la oss bli kjøpt ut, eller hva jeg skal si. Ja. Så, og kjenner du mange som har blitt det? Som liksom, ja, har ikke noe vold på det? Både, ja, absolutt. Og det er jo kjempe ting, ømfintlig ting å snakke om. Man har ikke lyst til å liksom synes dårlig om noen andre. Liksom. Folk må overleve. Ja, ja. Men jeg personlig, jeg prøver liksom å være litt streng og holde igjen på det igjen der, fordi jeg har veldig tro på det. Da. Hvordan funker det internasjonalt? Da? Hvordan er det, jeg tror jeg er veldig mye verre, men det vet jeg jo alt for lite om. Men jeg vet i alle fall at det er ganske mye lavere og dårligere økonomi i andre steder. Ja, altså i Europa USA, liksom. Nei, altså USA eller whatever, ja. Da, at man blir mer kjøpt ut. Og, at det er andre. Vi har det jo ganske bra i Norge. Det er mye rettigheter, og liksom, MFO, Creo, liksom, det er noen hardcore advokater liksom, som står på vår side. MFO, så, det er... MFO, det er liksom musikernes felles organisasjon, som har advokater som jobber... for deg, så inn i granskeven. Det er jobben deres. Og de bruker jeg hele tiden. Så bra. Kontrakter og sånt, det er absolutt. Så du har hatt noen tøffe fights opp igjennom? Ja, om ikke tøffe, altså den tøffe fighten er jo eventuelt da med advokatene, men det er ikke tøffe fights, det er bare at folk står på sitt, og så tar det dritlang tid å få skrevet under. Jeg er ikke smart nok til å skjønne mer enn kanskje 5% av det som står der. Ja. Så jeg blir ikke så veldig sånn revet med, fordi jeg skjønner nesten ikke hva som står der. Ja. Men advokatene slår litt i bordet og sånn, og så er jeg da selvfølgelig det. Det er jo, de snakker jo aldri sammen. Nei. Så det er jo bare en mail fra meg frem og tilbake, helt til man er enig da. Ja. Så jeg er jo bare evig lykkelig for at det finnes folk. Jeg betaler jo da kontingenter og alt for å få det her, men likevel, jeg er så glad for at jeg
har sånne mennesker rundt meg. Ja, ikke sant? Det jo bare å bli beskyttet på det. Og det altså de, altså de ark og de bunkene med kontrakter. Jeg har jo vært borti noen sånne lisensieringsavtaler av den enkle sorten. Og så det jo faen med å sette en kveld med en flaske vin liksom, og komme deg gjennom på tung engelsk da. Ja, hvis du så smart som deg da, fordi jeg ville aldri vurdert det der. Nei, du har ikke tid. Du har ikke tid til det. Nei, tid er en ting. Altså, jeg skjønner ikke hva som står der. Så det. Nei, men det er sånn, det, man må jo støtte seg. Det er ingen som har forutsetninger til å forstå det språket whatsoever. Nå kan du faktisk google deg frem til ganske mye, men det, tar, det er likevel et tidskonsume, så det er ikke verdt å sette seg inn i kontraktsdelen, fordi det er så vanskelig språk, og det, du trenger uansett noen andres input på hva ting er. Da. Ja. Er, jeg er veldig, vi har jo da, altså hvis du har platekontrakt, så kan man snakke med Gramart. Hvis det er liksom honorarkontrakt eller whatever, så kan jeg snakke med Creo da, eller MFO som det heter før, og, eller NOPA, som er norsk komponist, populærkomponistforening eller hva det heter for noe, som også er, altså de stedene jeg er medlem gjør jo at jeg kan bruke disse advokatene. Ellers hadde jeg jo ikke skjønt noe av det her. Så du har jo ikke fått gjort en dritt? Nei, i hvert fall ikke på advokatnivå. Men kan vi ikke, du trenger ikke å komme noen eksempler, men det er jo litt interessant å høre på hva koster en jobb? Altså, hva får man som, hva tjener man som filmmusikkomponist? Det er, tror jeg er veldig forskjellig, og jeg snakker ikke om de summene i det hele tatt, men jeg har pleid å få en totalsum. Ja. Mer, jeg har vel, tror jeg nesten aldri ikke, fått det. Og da legger man i det. Da er det jo da komponering og betaling av musikere og sånn. Ja. Og mix. Mix, altså musikkmiksen. Eventuelt mastering. Ja. Og da, det du sitter igjen med da, og da nevnte jeg komponering, det stemmer ikke helt tatt, fordi altså, det du sitter igjen med etter alle utgiftene er jo det du får i komponering på en måte. Og det kan jo være... Det kan være bra eller dårlig. Og for eksempel på Mammon, det tok meg 3,5 år, og det var en skikkelig psyko-reise, så det ble jo da verdens dårligste honorar. Men det som var kult med det, er jo at jeg fikk gjort et skikkelig drømmeprosjekt for meg å bruke orkester og holde på sånn som jeg gjorde da. Og så ble jo serien solgt i 30 land, og så kom det en ny sesong som ble solgt i 30 nye land. Så jeg tjener jo fortsatt penger på Mammon. Så summa summarum så er det jo blitt kjempebra. Ja. Men selve komponisthonoraret ble jo verdens verste. Men er det sånn, har du lært etter hvert, eller er det sånn bare at man signerer alle avtaler, og så setter man i gang å jobbe? Eller nei, er det parallelt? Altså, greia er at det viktigste for meg er at liksom, hvis det er en sum som jeg kan leve med, så tenker jeg ikke mer på det. Så bare gjør jeg jobben helt til den er ferdig, og så sender jeg faktura da når den er ferdig, år etter eller to år eller tre. Jeg tenker liksom ikke, det er jo liksom bare når det er bestemt, så gidder jeg ikke å bruke noe mer tid på det i det hele tatt. Nei. Så da, og hvis det ene prosjektet hvis jeg tjener en del penger på det ene, men tjener kjempedårlig på det andre, så tenker jeg heller bare at det er bare en pott. Så da gjør jeg heller bare, hvis jeg har lyst til å bruke musikere til et prosjekt som ikke har noe økonomi til å bruke musikere, så tar jeg de heller fra den andre potten. Ja, ikke sant? Jeg har lyst til å bare lage den musikken jeg har lyst til å lage, og så... Sitter jeg med en verdig lønn til slutt, det er liksom det som er... Det blir jo liksom uansett en total greie. Ja. Men det er jo viktig, jeg tror det er viktig å ikke... få dårlig betalt og så gi da kunden masse gratis for at du liksom er kul. Jeg tror det er greit å ha en slags dialog på de tingene der, at hvis du skal betale meg så lite penger, så kan du ikke forvente det og det heller. Så da sier jeg heller mer sånn, da blir det et slags, da gjør vi det på den måten med kanskje en musiker eller, altså, at man avtaler en idé da som man gjennomfører for den summen. Men å snakke om penger eller snakke om det her er liksom det kjedeligste jeg vet. Så jeg prøver liksom bare å bli ferdig med det og få bare skrevet den kontrakten og bare få satt i gang. Sitte ikke og pushe på sum liksom, det er ikke pushing Nei, man kunne sikkert hatt management og alltid gjort det, men jeg orker ikke. Det er liksom, totalen blir grei uansett fordi jeg jobber så mye, og da er det viktigste for meg bare å lage. Få lage den musikken jeg har lyst til å lage, og som jeg sa i sted, siden jeg ikke får så mye føringer, så får jeg jo til det, og da er jeg jo liksom happy
til slutt. Ja. Det jo gjerne når du har det fett og har et høyt produksjonsvolum og blir godt likt det man gjør. Det nesten alle type mediumer, så får man jo mer nye jobber da. Ja, ja, man, ja, jeg tror. Positiv ringvirkning, så de pengene kommer jo etter hvert. Så det jo... Det jo, som med TV-prosjekter, det kanskje litt skummelere, er det ikke det? Siden det så svære sesonger, det så stort volym. Ja, det veldig filmer, mye, mye. Det jo liksom, nå husker jeg ikke, jeg lurer på om Twin nå 4,5 timer musikk. Ja, det en sesonger? Det en sesong, og, ja. Og Mammon var vel, det var faktisk 6 timer og 18 minutter musikk. Jeg husker, per sesong. Jeg husker du ga meg den seden, det var jo faen meg 40. De spor er et eller annet sånt. Ja, bare, og det jo da bare en bitteliten promille av det der da. Men nei, altså det var 220 cues eller et eller annet sånt nå, med musikk på den sesongen 1, tror jeg. Så det var helt enormt mye, men ja. Ja. Du er ikke noe glad i å snakke om penger å gjøre? Nei, jeg bare synes det så jævlig usexy. Ja. Og så... Nei, altså, nok en gang, det viktigste er liksom at man har det fett. Ja. Og jeg takker jo ikke ja til jobber jeg ikke har lyst til å gjøre, selv om det er bra betalt. Mm. Så jeg har, liksom, det, jeg har ikke det forhold til penger. Mm. Jeg vil bare gjøre kule ting. Mm. Og hvis jeg, som, altså, hvis jeg gjør heller å jobbe med et fett band, enn å gjøre en eller annen produksjon jeg ikke har lyst til å gjøre. Så jeg tror jeg heller bare må... Jeg bare velger heller kule ting, uansett om det er, om det er filmmusikk eller band eller whatever da. Ja. Danseforestillinger eller... Ja. For det mye, hvis du får et fett honorar, så kan du putte det tilbake i produksjon og i studio og i... i ditt eget liksom, produksjonsunivers da. Du kan jo investere i plugins og så videre, det er ikke akkurat gratis det heller. Nei, nei, men altså det går så bra at det er ikke noe problem den biten av det, men, men jeg gidder ikke å gjøre ting jeg ikke har lyst til å gjøre for penger. Nei. Uansett, så det kommer jeg bare ikke til. Reklame og sånt, det er bare sånn ja, eller, altså, eller? Det, greia med reklame for min del er bare at jeg er liksom er ikke noe flink på jeg er ikke noe god på det. Altså, jeg liker det ikke, og jeg er ikke noe god på det. Så at det som kanskje da er liksom dritbra betalt hvis man jobber veldig lite og tjener kjapte penger, men at det er dødsbra betalt, men for meg er det liksom bare at det er noe jeg ikke har lyst til å gjøre, og jeg tror ikke jeg bruker dritkort tid, fordi at jeg ikke liker, altså jeg er ikke noe flink på det. Reklame er jo DJ-ens bryllupsjobb, vet du. Det er det verste jobben man gjør, men det er fett betalt. Ja, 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 absolutt, ja. Nei, men altså, det er jeg tror, jeg kjenner jo hevelse av folk som gjør det, og de er jo veldig flinke til å gjøre det, og de klarer liksom på kort tid å levere dødsbra, og da tror jeg det er kjempebra betalt. Ja. Men jeg tror jeg, det er ikke noe for meg. For unge filmmusikkomponister sitter der ute, de er, det er sånn, hvis man skal gå på nerdnivå her nå, så er det jo man alltid lurer på hvordan ser studio ut, liksom? Hva er setupen og hva bruker? Nei, altså det som er greien akkurat nå for min del er at det er en flytteprosess. Jeg har vært i et studio i, hva det er for noe, 15 år eller hva det er, altså kjempelenge. Oi. Nei, 15 år, det er jo 20 år, ja. 20 år. Og nå er jeg i et helt annet sånn midlertidig sted. Så nå sitter jeg på... Altså der hvor jeg sitter er 9 kvadratmeter, og det er ikke at det er så veldig lite, men så mye utstyr jeg har, så er det helt crazy lite, for det står jo bare helt til taket i det studio. Ja, jeg hadde bildet, 70-80 kvadratmeter, og som er nå trøkt inn på 37 da. Ja. Men det lille, i det rommet, eller i det, de 37, så er det da 9 kvadratmeter der hvor jeg sitter. Ja. Og der står det liksom til taket med synter og sånt, og så, men det som er kult med det, at det er veldig intimt og kult, og selv om det er helt annerledes enn der jeg var før, så er det litt nytt og inspirerende. Jeg har rigget opp på en måte sånn at alt er mye mer sånn hands-on da. Ja. At jeg har liksom Celesta ferdig koblet opp, hvis du vet hva det er. Ja, jeg kjenner jo lyd, men du kan forklare hva... Nei, det er jo et gammelt, det er jo et slags piano, det låter akkurat midt imellom, det er et slags sånn klokkespill. Nei, klokkespill er vel det nærmeste. Ja. Det er vel altså det der tema, hovedtema fra Harry Potter liksom. Det er veldig sånn. Det er Celesta. Ja, ja. Og masse, altså alle filmene til Tim Burton som har
Ja, i sånn Alexander sånn, Desplat bruker mye det. Ja, han bruker det, altså alle bruker det. Men det som kult med det, ha det ferdig koblet opp med en mikrofon, så det liksom bare, som om det nesten en plug-in. Ja. Det er veldig kult da. Så jeg har laget et sånt piano-oppsett som er sånn at det står ferdig mikket opp, og den her er ferdig mikket opp, og alle syntene som jeg har da i det rommet er da ferdig synket opp med MIDI og sånn. Så det er litt, selv om det er lite, så er det liksom veldig mye musikk rett i fleisen, eller instrumenter. Ja. Og det er veldig gøy og inspirerende. Og så gjorde jeg gjorde jo da hele Twin-filmmusikken der inne, så trommene er da rekordet inne i det rommet. Og det det er så lite at det er jo, det var ikke plass til både kontorstol og trommestol. Så det er liksom at hvis jeg sitter her og jobber med datamaskin, så må jeg gjøre sånn, og så var trommestolet der. Og så liksom sånn, tilbake. Så det låter tight. Det låter jo selvfølgelig dødstight. Og kult. Så den trommelyden ble jo kjempegøy. Den har jeg jo lyst til å bruke igjen, for det ble så stilig da. Så det er inspirerende å være der, selv om det er annerledes. Jeg kan kjenne meg veldig igjen av det. Altså, jeg lager litt elektronisk musikk da, og klubbmusikk og sånn, og jeg har jo alltid de siste, ja, faen meg 10 årene nå, så har jeg jo holdt på i Boden, i den familielærligheten vi er i da, hvert tid, og da er det er egentlig sånn som du sier det, sånn 6 kvadratmeter Boden med masse dritt rundt, et lite kontorbord, monitorer som står nesten så nærme at du får ikke noen stereoeffekt da. Så er det som keyboard, og da må jeg trekke magen litt, og så sitter liksom sånn, og så er det en mikrofon kanskje, mumler inn noen vocoder-greier, det er sånn. Men det er fortsatt min setup og mitt, liksom, min lille kos, og liksom, det fungerer på min måte. Og det er liksom, veldig digg. Og jeg synes det er veldig kult å sitte sånn. Jeg satt jo sånn i mitt forrige studio, altså så tight, men det er bare at plassen rundt var jo mye større. Så det er mer at det lagret står til taket nå. Så det er egentlig det som er den største forskjellen. Altså, jeg har alltid sånn, jeg har hatt studio hjemme. Sånn, hvis jeg bare enten har fritid eller får noen ideer, så er det sånn deilig bare å gå inn og gjøre det. Nei, jeg har et elpiano og en gitar hjemme. Det er det eneste jeg har. Ja. Så jeg prøver å ikke jobbe hjemme i det hele tatt. Det høres veldig sunt ut. Jeg tror ikke jeg hadde kunnet jobbe hjemme. Det hadde vært veldig lite populært. Det er en annen ting. Og så er det et eller annet med når du har sittet i 12 timer eller mer, som jeg veldig da ofte gjør, så er det et eller annet med å komme seg vekk fra det igjen. Han Ginge Andvik kjører jo helt motsatt der. Han kjører bare hjemme. Han er jo tydeligvis ganske flink til å dosere familie og jobbe. Ja, det virker sånn. Jeg har vel sett det rommet hans, men sikkert bygg litt smart og sånn. Jeg har jo ikke noe bygd noe sånt nå. Jeg tror nok det hadde vært annerledes hvis jeg hadde bygd meg et eget studio. Men jeg hadde utstyr hjemme frem til kanskje 99-2000, og da bestemte jeg meg for at jeg må få meg et annet sted, og det har jeg aldri angret på. Nei. Så jeg må dra på jobb, rett og slett. Ja, det er fordelen. Det er mange som liker det også, og så holder det fraskilt. Jeg tror det er lurt da. Så ja, hva bringer tiden fremover nå? Er det noe? Nei, nå er du ferdig med Twin, så... Ja, nei, altså jeg holder på med en megasvær dokumentar, men jeg vet ikke om jeg kan fortelle noe juicy. Om det. Nei, jeg vet ikke hvor juicy det er, men da må jeg ta noen telefoner for å finne ut om jeg kan si noe om det. Så det jeg holder på med det skal jeg gjøre resten av året og godt stykke ut i neste år. Norsk dokumentar, eller? Ja, norsk dokumentar. Hørte det litt politisk ut når du sa det var hemmelig, for naturdokumentar, det tror ikke jeg er så veldig hemmelig. Nei, det er en rå historie. Sinnssyk historie. Så jeg gleder meg veldig til å gjøre det mer, eller gå mer inn i det. Det er ikke en fyr som ble kastet ut et hotellrom i København? Nei. Nei, ok, men da var det ikke den. Men, nei, det er vel, og så driver jeg jo liksom å jobbe litt med litt artister, og jeg synes det er gøy å gjøre litt sånn, når jeg gjør store prosjekter, synes jeg det også er gøy å ha liksom en låt med en artist her og der, og, altså litt sånn småband. Ja, jeg ser du her i studio, og altså det er, holder deg hjemme litt. Jeg må på en måte, ellers blir jeg lei, jeg må komme meg litt ut av studio, så jeg synes det er fantastisk å være, nå holder jeg på med dødsfett, sånn nesten prog, rock, whatever band, som er dritgode musikere, og da er det bare gøy å være der og jobbe med de, og komme seg vekk, og ha litt sånn ideer, og være litt sånn kreativ på en helt annen måte, og så tilbake i hula, og fortsette med ting og sånt, så det er ganske viktig. Fordi man sitter så mye alene og
og gnager og holder på så mye, så det fett å liksom bare være sammen med andre mennesker. Det det jeg ganske opptatt av, og prøve å få til mer da. Ja. For det veldig lite av det. Ja. Nei, det blir bra med julebord da. Filmmusikk julebord, ja, det ser jo morsomt ut. Ja, det, jeg tror det er... Jeg er hypp på å lage noen filmmusikk, så bare kan bli med på det julebordet der, sånn en gang I fremtiden. Ja, jeg tror alle synes det fett, for det liksom, man har jo, man ser jo hverandres navn, og noen av oss kjenner hverandre selvfølgelig, men det jo veldig mye sånn at man bare ser et navn på en rulletekst. Ja. Så det veldig kult å møtes. Jeg digger jo det igjen, som sagt... etter 10 år med trommejulebord så synes jeg det her det mye av det samme, det jo veldig gøy jeg synes det bare veldig kult å møte folk og høre hvem den beste norske da, synes du? Beste norske, hvis du ikke skal være hiphopper og si deg selv så nei, altså det den beste norske setter deg på spotten her Koda fet Nei, best norske, det får jeg helt hjertepe Koda han jo, det jo litt legende Det jo sånn der nei, jeg har kjent han kjempelenge så utrolig, Jeg synes det utrolig kult å følge han Jeg synes det gøy, kjempegøy nå med Ginge Og det instrumentet, jeg gleder meg til å høre det Jeg har ikke fått hørt det Det der vindgreiene Ja, det hørte jo helt sjukt ut det greiene Ja, det gleder skikkelig til å høre Nei, altså, det vi bare Som sagt, det en stor Familie. Big happy family Ja, så det hyggelig altså, det... Ja, Jeg synes det fett å høre på de andre Og bli inspirert og, ja. Så absolutt ja. Nei, men tusen takk for hyggelig prat da. Det høres Jeg tror jeg må føle nesten sånn dårlig samvittighet Og dra den lenger her nå For nå har du vært så i knallhard Tvinn- og mastering-modus Det var deilig, deilig å bli ferdig. Det litt sånn... Tømme hulet litt her. Litt, det jo egentlig litt sånn it's a rap I dag, da, siden den filmmusikken ble master I dag, så det føles som prosjektet ferdig, og det ganske digg. Det har vært vanskelig å få tak I det podcasten her nå, så det var deilig å endelig få deg som gjest. Da. Tusen takk for at du kom og fikk skvist inn litt god prat. Så får vi ta opp praten igjen på en god anledning på neste korsvei. Ja, absolutt. Yes! Takk. Så bra. Good. Det filming av... Ja, hvor det her går igjen?